Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på julekalenderen. Episode 14, 14. desember. I dag så hadde jeg jo egentlig lagt en liten plan på hva vi skal gjøre, men jeg har igjen klart å svinge meg ut om den planen. Og ja, jeg funnet plutselig ut at jeg skal gjøre litt annet da. Men derfor jeg gjør dette her er på grunn av at dette er ting jeg ikke har gjort før i episoduten mine og slike ting. Enn i serien mine, så derfor så tenkte jeg at dette her kan være et litt artig påfunn. Så det jeg har begynt med, jeg måtte bare begynne med en ting, bare for å se at det jeg tenkte i dag faktisk er mulig å gjennomføre da. Så det jeg har gjort i dag er, her har jeg sett opp et hus i starten nå. Det vi skal gjøre, vi skal gjøre det litt all right på den plassen her. Har jeg sett det feil vei? Det har jeg gjort. Dumme meg. Hei, det står deg. Hva jeg prater om? Jo, det vi skal gjøre er at jeg skal... Jeg går og jagger med porten opp. Kult. Jeg skal ta oss og gjøre om på plassen litt, få dette her til å se litt ordentlig ut. Men det vi skal gjøre da, først og fremst, det er da skal vi gå inn. Og så skal vi finne at huset. Skal vi se her, der er det. Skal vi ta og slette det. Yes, som dere så, det var ikke dyrt heller. Skal vi gå inn på placeballs, skal vi ta det frem på ny. Det vi skal gjøre da, for at dette skal bli rettig, så må det bli slek da. Dette har vært litt mye. Dette der er så plagsomt når jeg klarer det der og der, og justere det litt for mye. For nå tror jeg... Nei, nå får jeg ikke gjøre feil igjen. Må se. Hvordan var dette her og vat da? Var det slik det skulle være? Ja, men får bare sette det opp så får vi se. Nå tror jeg det ble rett riktig, ja. Skal vi se. Vi får bare ta en slik sikkerhetssjekk. For nå er vi bak, ja. Her blir det da på baksiden til huset. Her er fremsiden, yes. Nå har vi fått det til. Så det vi skal gjøre her... Oi, vi gikk i svart hod der. Det er ikke noe spøkels. Det vi skal gjøre her nå, vi skal ta oss og sette opp litt mer. Vi skal bruke... Jeg tror vi skal fjerne det juletreet. Vi skal sette det litt annerledes. Så skal vi lage dette som vi pratet på litt slik juleaktig, litt fint. Jeg har litt andre planer her med, så vi skal bare bruke hugge litt. Jeg skal sette opp noen gjerder. Jeg har litt mer placeables, ser du. Som jeg synes kanskje var litt fine. For eksempel slik som Fireplace. Jeg har aldri sett den i funksjon, så jeg vet faktisk ikke hvordan han er, men det kunne vært litt morosamt og så fått sett den i funksjon da. Om det er noe som er litt artig å bruke, eller om det ikke er det. Og jeg har litt andre bygg med som jeg skal sette opp. Skal vi se, skal vi gå og få sett opp den der. Der inne tror jeg da at de må legge litt ved, så her må vi vel hente litt ved og få inn i. Neida, så der, han brenner da. Var ikke så veldig realistisk flamme, men han er da der. Så da skal jeg skal bare ta oss og fikse litt offscreen, og så se oss med om et sekund. Sånn, da vet du. Oi, beklager, den der kom akkurat når jeg skulle sette i gang et opptak. Jeg pratet jo med dere at jeg hadde et problem med at jeg ikke fikk dette her til å fungere. Jeg fant jo ut hvorfor. Det har jeg glemt å fortelle her på YouTube, hvorfor dette her har vært slik. Problemet var at jeg hadde på en mod som heter Wild Grass. Det var det som gjorde hele greia. Derfor så fikk jeg ikke laget slik veg som jeg ville ha. Men det med er nå et problem som over, så denne her kan du jo faktisk lage hvor slags veg du vil med. Så jeg bare brukte den. Jeg tok ikke dette onscreen bare for at det... Ja, det er mange som ikke liker at det ser litt uekte ut og slike ting. Så da er dette i orden. Her inn kan vi sette pick-upen vår. Så det skal vi gjøre etterpå. Så var det litt rann å gjøre bak her. Jeg har jo sett opp buska her i stedet for nå. Jeg synes det så litt finere ut. Vi har den fireplacen. Jeg håper... Jeg skal kunne få sett mer bakom her nå, uten å måtte brøyte snø. Jeg prøvde meg litt på noen gjerder, men det ville jeg ikke helt vare med. Så litt dumt, men sånn er det da bare. Skal vi se...
jeg lurer nok på om jeg kanskje må brøyte dette der og der og der, altså. Det ser sånn ut, fordi can't be placed here, og dette er jo snø, snø, snø. Men der det er brøtt, som de kan se, der kan jeg da tydeligvis sette opp. Men hvorfor i alle land og rike kan jeg ikke sette opp for eksempel her? Nei, jeg kan sette opp helt nede der, ja. Men kunne jeg jo sette opp en nede der, bare for å se hvordan det blir ved innkjøringen vår. Her er det jo dette vi skal drive oss og prøve å få det veldig julaktig, da. Så det er, vet du hva, jeg tror vi setter opp en der. Og så går vi ut. Så må vi ta oss en tur bort og se hvordan dette her er vært. Jeg håper dette her kan bli litt ålreit å se på. Det hadde jo vært veldig... hadde jo vært veldig ålreit hvis at vi kunne fått gjort litt mer som hadde ville ut på denne plassen. Men da er det dette at vi kan ikke ha snøen, og snøen den må vi ha, synes jeg. Så her du. Her var det koselig. Fint oppsett egentlig. Dette ble egentlig veldig fint dette her. Så denne der skal få lov til å stå der den står. Vi skal med ha sett opp noe mer gatelys i innkjøringen her. Så jeg lurer på om jeg får gjort det før en eventuelt brøyter noe. Skal vi se her. Beklager det, jeg måtte bare pause opptaket mitt så vidt det var. Skal vi se. Jeg har veldig mye slik dildal inne her, bare jeg begynner å bla. Jeg har til meg en billboard. Jeg vet ikke hva den skal bruke den til, men jeg tror det står Farming Simulator 2017 på den. Jeg vet ikke om jeg kan redigere den en gang. Det hadde jo visst at det hadde gått an til å redigere den, som kunne gjort den til min billboard, så jeg kunne fått Games of Thor på den. Det hadde jo vært kult. Men jeg tror ikke det går. Skal vi se. Nei, hva er jeg klart da? Trykke helt tilbake. Her er det begynner, vet du. Skal vi se om jeg skulle hatt en med litt gammel, da. Small. Ja, det er heldig det. Skal vi se her. Her er det noe jeg kan få gjort. Ja da. Men vi skal snu den. Vi vil ha den med den bjølla sånn. Og så kan vi ta denne her, forvridd den med bjølla andre vegen. Men vi skal prøve å få det ganske jant da. Jeg tror det blir der, sånn cirka. Oi. Men jeg brei jo den bjølla alt for langt. Kom igjen da. Jeg lurer på om det blir der. Ja, det ser ganske bra ut, det der og der. Skal vi se. Sett opp en der. En der. Oi. Går det ikke lenger bort? Nei. Det går bare en viss radius ut på her, så blir det stopp. Jeg skjønner ikke det. Men da skulle du jo egentlig bare så jeg kunne sette opp en til her, da. Men da må jeg sette den like høyt som den. Jeg vet ikke hvordan dette blir sånn ut, jeg vet ikke om jeg setter opp en bare for å se. Antis så blir dette fint, eller så blir det dumt. Jeg gjør med det sånn cirka der. Sånn. Så skal vi ta oss og gå ut over opplegget våres. Ja, den har stor slek utover. Ja, ja, det gjør ingenting det. Så her du, ble det jagget lys med. Dette ble fint. Dette ble litt ordreit. Det er egentlig litt dumt at de ikke får laget noe lys inni der. Det hadde vært veldig kult da, å kunne fått inn lys der. Må se, er det noe mer vi kan sette opp her? Vi må jo nesten ha et juletre ute da. Kan du jo ikke sette opp den der ute av juletre? Det blir veldig mye juletre denne jula her, men... ja, ja, det er det som er jul. Skal vi se. Skal vi ha den der, eller skal vi ha den der? Vi må sette den her. Sånn, der har vi jo et fint lite juletre. Enn det er jo ikke lite heller, det er jo det som er det verste til alt. Det er jo kult å kunne sette den på der. Sånn, da har vi juletreet våres. Er det noe mer vi kan sette opp nede her da, som er litt ålreit og fint å se på? Jeg drev og tenkte på at vi kunne egentlig sette opp en vanlig buske. Men jeg har litt mine tvil på om det blir så fint, altså.
tenke. Valgets kval. Vi har jo den der Moms Diner med. Den kunne vi jo fått sett opp i stand, slik at den hadde stått etter vegen, den kafeterien. Det kunne jo faktisk vært veldig ordentlig. Jeg ser ikke han, jeg har så mye mods at det er helt vilt. Poplar, oi. Ja, denne var visst jagge med massiv med, den. Må se her. Den må fram dit, den. Skal man sette opp da etter, bare for å prøve? Men den blir jo ute, det er jo vinter, så da nei, det blir ikke fint. Det gjør vi ikke. Skal man se. Vi kunne jo sett litt bakom huset her da. For nå er det jo veldig fint her. Skal man se, hoppe opp. Skal man se her. Står fast. Jeg må passe litt på tida mi med, da, slik at jeg ikke brenner i vegen og bruker opp alt jeg har til tider. Alt jeg har til tider, uff. Nå går det bare i sur her. Sånn. Det var jeg som måtte bare ta et lite skjermbilde, for jeg synes dette har vært så fint. At, det kan vel kanskje hende at dette blir thumbnailen, og det har jo de kan allerede sett. Kun jeg som sitter nå og spiller inn og tenker, blir dette fint? Og det ble egentlig veldig fint dette der, altså. Men så skal vi se, så var det bakom huset her. Det er synd at de ikke får sett gatelys lenger opp. Det hadde vært fint å ha lys på linja innover her, altså. Skal vi se her. Ja, her bak må det brøytes opp. Skal vi få til mer? Jeg vil gjerne få gjort litt bakom her. Skal vi se hvor mye tid det er brukt. Ja, jeg skal ta brøyte litt bak her, og så se oss nå om et sekund. Sånn, jeg bare fikk litt dårligere under tiden jeg hadde regnet med her. Så derfor så tenkte jeg da til å take en del offscreen. For da får vi se mye til sluttresultatet. Som dere ser, så har jeg lagt på litt gras her. Det ser bare så mye finere ut. Men, se her. Tan, tan, ta. Vi er ikke ferdige enda. Men dette her er starten. Her har vi da VIA-plassen vår, den har vi jo allerede sett. Gatelys, selvsagt. Her har vi et lite skur, altså det er ikke til å hverken gå inn en ut i holdt det på si, men jeg synes det var så fint at det skulle fløte å komme opp litt. Juletre. Så har vi en slik bungalow-ting til. Så nå begynner det å bli litt julete her. Og da kan vi egentlig bare lete av denne stå og gå litt i bakgrunnen. Det er litt mer jeg ville ha gjort her. Men det er litt begrenset med tid per omgang. Så vi ikke drar for mye tid på en og samme oppgave. For at det er slik som jeg har gjort det nå, så har jeg egentlig dratt for mye tid i oppgave. Jeg har jo rett og slett utnyttet nesten hele episoden på å drive og pynte og ordne litt. Så det vi skulle hatt nå, det hadde vært litt lys og hatt inn i her, så hadde det vært fullkomment. Da hadde dette her jagget med vært jul for alle penger, og da hadde det vært fint da. Men det begynner da uansett å bli veldig fint. Jeg synes dette her pynter seg opp. Og dette huset er med. Altså alt jeg kan se jeg har sett opp nå i dag. Dette er modhub. Dette her er jo et slik eget hus du kan sette opp hvis du vil ha det som ditt. Det som er med dette her er jo da den fungerbare garasjen. Jeg synes den garasjelyden var kanskje litt tråd. Den der. For dette er bare høytalerstøy som har vært lagt inn. Men det er natt. Bilen står trygt og godt plassert i garasjen. Jeg skal se litt på det. Fordi at jeg synes det var litt veldig rart. Det snøget mye nå. Men snøen har ikke lagt seg. Men det tror jeg kanskje er på grunn til det at jeg har savet gamene mine når det har begynt å snøge. Det tror jeg kanskje kan ha en liten innvirkning. Så tror jeg da, jeg vet ikke, men jeg tror. Så jeg skal få sjekke ut litt rundt dette, for mulig til å ha mer snø til jul. Så, men nå har jo jeg brukt mye til å slutte en episode og skravle bort. Jeg fikk veldig mye spørsmål rundt dette jeg fortalte sist. Og det er jo slekt da, med den, altså den giveawayen, den med PC-en. 1500 følgere og slekt, folk synes det var et veldig høyt tal å sette opp. Altså, det er ikke det. Dette har jeg jo sagt før, når det gjelder slekt som
Nå fikk jeg hjerneteppe. Med ratt og pedalsettet. Jeg lyt jo hat litt før det jeg skal gi bort, alt det på å si. Så jeg synes ikke det er for mye med å så be de kan dele video at den er vare aktiv og slik. Og det blir jo den PC-giveawayen. Custom Games of Tour PC. Når vi når 1500 følgere, så blir den gitt bort. Med Farming Simulator 2017 Platinum Edition installert på PC. Så jeg håper det er noe som kan være all right for de kan som ser på. Men da, nå skal vi se. Yes, yes, det var den episoden. Så da, før i dag, så får vi bare si det slik at vi sjåas tilbake satt i morgen, samme tid, samme sted på julekalenderen, og selvsagt, samme tid og samme sted fra morgen på samme gård. Så da, bare si meg slik, takk for i dag, så sjåas vi da. Ha det bra.